alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny vlog. Woohoo! Minus første etasje. Yes! Hjertelig velkommen til en ny video her på min kanal. Herregud, nå er det multitasking på gang her. I dag så er det mandag, klokken er 11:15, og jeg er nå på vei til bussen, fordi jeg skal ned til byen og gjeste i en podcast. Hvor vi skal spille en podcast, og podcasten er faktisk Martine Halvorsen sin, som heter Sykt ærlig, og vi skal snakke litt om kroppen. Så hvis du kanskje har lyst til å høre på denne podcasten, så kommer den ut snart, og da skal jeg dele det på bloggen, så det er bare å følge med på mine sosiale medier. Er du klar? Oh yes, I am. Vil du gi deg selv en liten shout-out? Jeg heter Martine Halvorsen. Så nå skal vi snakke litt om kropp. På livet litt, ja. Ja, litt livet og litt kropp. Ja. Det er veldig rart, for jeg hører meg selv inni. Vi hører oss selv skikkelig godt inni her, ja. Så det er sånn skikkelig ASMR. Jeg er veldig glad for at Isabel har lyst til å være med i podcasten min. Jeg synes det er veldig hyggelig at du vil ha meg med. Ja. Da er vi ferdige å spille inn. Hvordan synes du det gikk? Det gikk veldig bra. Ja. Det var en skikkelig, skikkelig fin samtale, og det var faktisk, jeg ble litt rørt nesten. Det var veldig... Jeg fortalte noe jeg aldri har fortalt sånn ordentlig før. Episoden med meg skal forhåpentligvis komme ut neste torsdag. Jeg skal linke den på bloggen og på Instagram, så følg med der hvis du vil lære noe nytt om meg. Ja, jeg anbefaler faktisk alle å høre den. Du var skikkelig ærlig og fint. Det var faktisk veldig, veldig ærlig. Jeg har aldri hørt deg liksom så personlig før. Nei. Og skal jeg dra og spise lunsj, fordi I'm hungry. Hva heter dere? Vil dere si det på... Marie og Ida. Ja. De sendte meg mail for noen uker siden, og de hadde lyst til å jobbe med meg på sånn praktisk arbeidsuke. Men så kunne jeg dessverre ikke det, så jeg møtte de nå for å si hei. 5 AM and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up. Nå har jeg endelig fått kommet meg hjem. Jeg får straks besøk av en venninne som jeg ikke har sett på år og dager, fordi vi jobbet sammen før da jeg jobbet i Securitas. Hvis ikke du vet enda, så ja, jeg jobbet i Securitas som lærling. Så jeg har da fagbrevet, hvis ikke du visste det heller. Hun kommer hit nå snart, fordi for det første så har hun aldri vært her før i min nye leilighet. Og så er hun litt lei seg for tiden. Gutteproblemer og sånn. Så hun kommer på besøk, og vi skal bare chille. Før den tid så er jeg nødt til å rydde, fordi her ser det ikke ut. Jeg fikk pakke fra Junkyard her om dagen, og her ligger alle de klærne, fordi jeg har enda ikke filmet videoen. Jeg har egentlig litt lyst til å dra på IKEA eller noe sånt, så jeg skal spørre om vi kan gjøre det siden hun kjører. Fordi jeg har lyst på sånn svær, sånn grønn plante. Another day of back steel and borrow, and that is safe to say. No, they don't pick us up. This is my friend. Her name is Oda. Oda. Hvordan sier man Oda på engelsk? Jeg sier alltid. Oda. Jeg sier de bare Oda. Vi jobbet sammen som lærlinger før, og akkurat nå så satt vi faktisk og snakket skikkelig dritt om det. Vi har lyst til å ta en tur på IKEA, og Oda bare, ja, ok. Alt for deg, så lenge du gir meg gratis mat. Ja, så Oda skal få mat. Jeg har lyst til å ha en sånn svær grønn plante der. Inni der, for jeg vil dra sofaen ut litt sånn, og så vil jeg ha en sånn svær plante der. Skal vi kjøpe en ny TV til Isabel? Oda, men det første Oda sa, det første alle sier når de kommer inn i leiligheten min er, oi, den TV, skal ikke ha en ny TV da, Isabel? Fordi det ser ut som, ja, en PC-skjerm. Ja, den er ganske liten. Shoutout til selvbunnen. Åh, du blåser tilbake. Testen, folkens. Jeg tenkte bare å informere dere om at jeg nå straks skal legge ut en konkurranse på Instagram, hvor jeg skal dele ut 5 sånne her paletter til en heldig vinner, fordi jeg snart har 100 000 følgere på Instagram. Og derfor har jeg lyst til å takke
alle dere som følger meg med en liten giveaway som jeg da planlegger selv. Så hvis du har lyst til å kanskje vinne alt det her er jo perfekt både for deg selv, hvis du har lyst på mer sminke, eller som gaver, så er jo det her også perfekt. Så gå inn og sjekk ut Instagramen min for å delta i konkurransen. Ja, det er riktig. Ok, kom, nå går vi. Ja, nå går vi. Å, herregud, du kommer til å slå til noen. Var den fin? Ja, den da. Den var litt tung. And we're back! Vi skal ha taco kveld! Taco kveld! Mens vi ser på perra! Perra! Er det ekko her, eller? Jeg skal vise dere hva jeg kjøpte på IKEA. Denne planten her kjøpte jeg enda en plante som skal være på badet, som skal liksom henge ned sånn ved speilet der. Ny baderomsmatte, fordi den rosa er jeg lei av. Og så kjøpte jeg flere sånne her gryte... Nei. Håndklær. Håndklær. Nei, det er ikke håndklær det her. Til kjøkkenet liksom. Og så kjøpte jeg en ny sånn her stekspade. Gulle, sånne her til å ha glassene på bordet. Så kjøpte jeg topp da. Har du noe? Lukter det skikkelig tåfist? Er det deg eller meg det lukter skikkelig tåfist da? Jeg håper det er deg. Jeg håper det er deg. Lukter det du også? Nei, jeg skal ikke lukte på det. Det er ikke meg. Det er ikke meg heller. Hæ? Hello you guys, welcome to this episode of... Isabel Mukbang! Hun vet veldig mye om meg. For eksempel at du har... kjæreste. Oh my god, det skulle være hemmelig! Jeg vet ikke om det var dritkjær glass med øver. Det er saft, by the way. Men Oda, ja. Du ble jo dumpa. Nei, hallo! Hallo! Kan vi ikke snakke litt om gutter? Problemer og sånn. Det er sikkert veldig mange som er i samme situasjon som deg der ute. Men hvordan går det med deg, liksom? Det går fint. Jeg er på Tinder. Du er på Tinder, ja? Altså, jeg vet ikke noe om det, for jeg har aldri blitt dumpa før. Fordi jeg har jo... Ja, nei, men jeg har jo ikke hatt sjansen til å gjøre det heller, fordi jeg har ikke hatt noen kjærester. Ja, men jeg vil ikke si at jeg ble dumpa. Det bare funker ikke. Ok. Ja, hva synes du om Tinder? Nei, jeg er ikke på Tinder. Eller, jeg har Tinder-appen, men jeg har liksom ikke... Jeg har aldri møtt noen fra Tinder før. Men den personen du var på date med da? Det var ikke Tinder. Hvem av de snakker du om? Wow, det hørte skikkelig ille. Har du aldri grått over hud? Ikke noen omkvider sånn. Har du grått mye de siste dagene nå liksom? Ikke egentlig. Burde jeg det? Gråt ikke når jeg var full engang? Nei, da var det jo med mange andre. Det er noen der ute som akkurat har slått opp med kjæresten sin. Hva burde man gjøre da? Snakke med venner. Snakke med venner. Dra ut og f*** deg. Dra ut og f*** deg. Jeg synes jo at gutter... Altså, jeg tenker sånn at... Hallo, we're f***ing independent, strong woman. Hvis jeg tar ut den og spyrer den med henne nå... Ja, da skal jeg zoome inn på deg. Wow. That's freaking inspiring. Avocado! Thanks! Har du ikke sett den gutten? Her da! Vi har jo så opp på Tinderen din. Thanks! Ja! Kan jeg låne Tinderen din? Kan jeg være på Tinderen din? Du er så rar. Du liker så mye rart. Ok. Er det sjekketrikset ditt på byen? Ja. Ok. Hvor lenge kan du stå sånn? Forever. I wanna be forever, forever.
sminket, har tatt på oss pysjen. Hoda er ikke helt fornøyd. Nå skal vi gå og legge oss. Og jeg håper dere likte denne vloggen. Se hvor skjoldet jeg er her. Dette er faktisk helt insane. Men ja, jeg må skrape det vekk, holdt jeg på å si. Skrubbe meg. Så håper jeg dere likte denne videoen. Husk å abonnere på kanalen min. Trykk på bjella ved siden av abonnerknappen for å bli en del av VIP. Gi meg en tommel opp hvis du likte denne videoen. Og så prates vi i neste video. Ha det! Thank you.